Det er julebordsesong, og hvem er vel bedre på Christmas table enn the celebrities themselves? Så vi har rett og slett spurt vi om de verste julebordminnene. Ei, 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 spennende. Verste julebordsminne? Ja. Det er jo... Verste beste? Nei, alle julebord er egentlig i seg selv dagen etterpå det verste jeg har vært med på. Jeg har vært på en del sånn rakfisklag, og der hadde jeg en seanse i fjor hvor jeg ble litt for mye akvitt. Hvor det kom ut igjen på kvelden, og det å kaste opp etter man har spist rakfisk, det er ikke å anbefale. Akevitt på tom mage, altså for mye akevitt på for lite mat. Hva skjer da? Da våkner man hjemme på gulvet. Eller? Eller på gulvet. Jeg har ikke vært på noen fæle julebord, men jeg har hatt en firmajobb en gang. Hvor alle det jeg kom inn i karakter, jeg skulle være en ganske sånn stille karakter, en karakter fra parterapi som heter Siri, og de var dritings, så hun måtte, jeg måtte drive og hysje i karakter, og til slutt så tok jeg ene bordet bølgen, mens jeg, nei, det var helt grusomt. Å nei, om dere kan samle med Exit. Sånn julebord. Sånn, jeg er veldig sånn type Exit julebord er jeg veldig ofte på. Det er, og det som du skjønner, det husker man ikke dagen etterpå. Å herregud, ja men det... Heldigvis så fungerer jo naturen sånn at sine verste julebordshistorier, de husker man ikke. Enten blir jeg trøtt og legger meg i en krok, eller så drar jeg bare tidlig hjem. Jeg tror jeg bare sa, for jeg skjønte at dette har ikke noe å si. Jeg får sikkert pengene jeg skal ha uansett. Så jeg sa takk for meg, håper dere får en fin kveld. Lykke til videre, ja. Det var kjennelsene om julebordet, gitt. Herregud, også kult. Dette var jo fra premieren på Jul i Blodfjell, ja. Om det skal sies. Å Gud, vær med meg. Jon Øngarden kan få lov til å gjøre hva som helst. Jeg inviterer han inn. Ja, du gjør for det. For å si det på den. Og det er ikke mange du gjør til, så... Den, nei, jeg bare synes det er et eller annet med, for jeg synes han er så flott også i den der helt perfekt med Thomas Gjertsen, ja, så er han veldig sånn saksi. Han er saksi. Hva kjente vi oss mest igjen i fra historien der? Jeg kjente jo drikking med akevitt og rakfisk og spying. Ja, det gjør ikke jeg. Jeg har vært på julebord der en gang. Vi hadde det på kontoret når jeg jobbet i ettermiddagen på TV2. Jeg og en annen kollega våknet opp under pulten med isopor som dyne. Men uansett, hva er ditt verste julebord, mine? Jeg har egentlig bare gode julebordsminner. Ja. Det er alltid litt skremmende på en måte med kollegaer, for man kommer på jobb dagen, eller på mandagen på etterpå. Det er jo det verste, ja, synes jeg. Og i hvert fall så er det veldig interessant, synes jeg, da, med de menneskene som er veldig sånn stille kontormus. Ja. Og plutselig på julebord, ja, slår seg helt vildt. Så slår de seg altså så vildt at det blir jo 100 ribbefett-timer for mye. Kos deg på julebord, men pass på så at det ikke blir for mye shotting og ribbefett, si. Ja, rolig med distrikt.